Hjertelig velkommen til deg, Marie Hognestad. Takk for det. Ja, og Marie Hognestad, hun har dere sett i aksjonen her nå i disse to siste sangene. Og hun er altså lovsanger, leder lovsang. Det er liksom det som er din merkelapp, Marie. Og ja, men kan du si hvor du jeg skjønner at du er knyttet til Ungdom i oppdrag, er det sånn? Det stemmer, ja. Ungdom i oppdrag sitt senter ved Hamar, Grini i går. Ja, så der har du vært med en god stund. Ja, jeg kom dit i 2010, høsten 2010. Da startet vi opp et bønnearbeid som gikk 24-7 i to år. Så da flyttet jeg opp for å, for å være med i det bønneteamet. Ja. Ja, og så da var det det med bønn da, og fokus på bønn. Det var det som særlig var i fokus. Ja. Ja, det var jo det. Da hadde jeg gått egentlig i et år eller to, og jeg var i jobb da. Og så ledde jeg lovsang i menigheten hjemme, og litt i et bønnehus i Oslo. Og så har jeg gått og spurt Gud mer og mer, sånn, jeg må få mer... mer tid til å be, liksom. Jeg har lyst til å bruke mer tid i bønn. Og så fikk jeg den beskjeden om at, å bli invitert da, til å komme opp til Grimrud. Ja. Så det, var, det følte jeg var bønnesvar for å komme dit. Ja, men da var du allerede i full gang med dette med lovsangen. Og du fartet rundt med gitaren din, for jeg skjønner at det er det som liksom er ditt instrument da. Ja, jeg reiste ikke så mye da, før jeg var på Grimrud, litt, men jeg var mest basert i menigheten min hjemme, også i det her bønnehuset da, som jeg var en del av en gang i uka. Ja, men jeg skjønner at du begynte tidlig med dette med sangen. Så ja, din far skal jo være gjest her litt senere, og han sa, forsto på han at du begynte, du var bare et par år gammel. Ja, jeg har jo alltid sunget veldig mye da. Det har jeg gjort, så helt fra jeg var liten, som han sa. Akkurat. Ja, og på å si Herren, han har vært med i livet ditt også nesten hele veien, er det sånn? Ja, jeg vokste jo opp da, i en kristen familie og lærte om Gud, og lærte å kjenne Gud, og foreldrene mine tok meg med til steder der vi kunne oppleve, ja, vi fikk forkynnelse og opplevde Guds nærvær og sånne ting. Så det har vært hele livet. Ja, så det ble ikke noen sånn radikal omvendelseserfaring for din del? Nei, jeg kan ikke huske en sånn... Jeg husker jo at jeg har overgitt meg til Gud som barn. Jeg husker ikke liksom, hva som var den første gangen, eller hvordan det foregikk, eller sånt. Nei. Flere ganger gjennom barndommen som jeg tok den bestemmelsen. Da. Ja. Ja, og dette med sangen har du hatt alt fra du var bitteliten, altså. Og det med gitaren også, kom det også ganske tidlig? Jeg begynte vel å spille gitar når jeg var 12-13. Ja, og så har du jo også laget egne sanger, og jeg forstår du har gitt ut to CD-er, var det det? Så det var også noe som du, en måte du ønsket å uttrykke deg på, uttrykke din tro på. Ja, jeg begynte liksom aktivt å skrive sanger i tenårene. Da satt jeg og spilte og sang for meg selv. Og da
husker jeg tenkte at jeg ønsket å skrive lovsanger, for jeg skrev mest sånn, ja, mine egne følelser, mine egne opplevelser, og uttrykte de mer sånne bønner, kanskje, til Gud. Mm. Og så, ja, så har jeg bare fortsatt med det, å sitte og spille og synge for meg selv, og skrive ned, og sånt. Og så, når jeg var rundt ja, i begynnelsen av 20-årene, så husker jeg at jeg pleide å gå. Jeg bodde i nærheten av menigheten der som jeg gikk og ledde lovsang og sånt. Da. Så husker jeg pleide å gå ned der, bare være for meg selv. Med gitaren, eller jeg satte på noe musikk der, eller sånt. Og så var det liksom i den perioden, jeg satt mye hjemme og spilte, og så sang bare det som kom til meg, liksom, sang bønnene mine. Mm. Så noen ganger så kom det ting som jeg tenkte, å, det her har jeg lyst til å synge om igjen, liksom, det her har jeg lyst til å... begynte å synge en ting, og så det bare føltes godt, liksom. Det føltes... Her er det et eller annet, Gud gjør noe. Ja. Og så fortsatte jeg å synge på det, og så tok jeg kanskje med meg det refrenget videre neste gang, hvis jeg gikk ned til kirka og var der og spilte og sang, og så bygde det på seg, og så ble det til sanger som jeg etter hvert begynte å bruke i sånn forsamlingssammenheng, da, menighetssammenheng og sånt. Ja, ja. Ja, og så fikk du bra tilbakemeldinger på det, og ble oppmuntret til å og gå videre med det sikkert da. Mm. Ja. Ja, det var jo det at det var noen, ja, noen som jeg så opp til, og som tok de sangene videre og ønsket å bruke de. Og jeg har fått veldig mye oppmuntring. Det har jeg absolutt fått, både i menigheten og andre steder. Mm. Det har betydd mye for meg. Så de to CD-ene som du har gitt ut, er det med egne sanger, eller er det andre, ja, også, andre sanger også der? Nei, det er sanger som jeg har skrevet. Noen av de har jeg skrevet i samarbeid med andre, men det er mine sanger. Ja. Det er det. Ja, du sa sammen med andre, han og Anders Skarts, noe du synger på noen av sangene sammen med han. Ja. Så dere opptrer... Eller fungerer da en del sammen i lovsangen? Ja, vi har vel ledet lovsang sammen i noen år. Det er veldig fint. Vi begynte vel å synge i Philadelphia, Oslo, i bønnehuset der. I et team som Lars Berg ledet, sammen med noen andre. Så en del av de sangene jeg har skrevet har kommet ut av den tiden også. Akkurat. Ja, kan jeg spørre om hva er det særlige de dreier seg om, de sangene, eller er det noen spesielle temaer som du vender tilbake til, liksom? Ja, det er mye med nærhet til Gud. Verset fra Salm 27, vers 4, er et sånn kjernevers for meg. Ja. David sier, en ting har jeg bedt Herren om, og det lengter etter. At jeg skal få bo i hans hus alle mitt livs dager, så jeg kan skue hans skjønnhet og grunne i hans tempel. Så den tanken om å være nær Gud, og være der han er, og se hans skjønnhet og vokse i åpenbaring, egentlig, da, bønner om at... at Gud skal åpenbare seg for meg, åpenbare seg for oss. Går nok mye igjen, ja. Og så er det noen sanger som er... jeg liker å tenke på... eller ofte tenke på lovsang og tilbedelse, og tenke på tronrommet i åpenbaringen kapittel 4, når tronrommet beskrives, og så har du Guds trone i midten, og så er det... tilbedere rundt tronene. Ja, den scenen fra tronerommet, den er på en måte en sånn inspirasjonskilde også for en del av de sangene jeg har skrevet. Ja. Og noen sanger kanskje også har opphav i spesiell erfaring eller opplevelse du har hatt også? Ja, mange av de er rett og slett fra ting som jeg har vært i ordet, da. Mm-hmm. At jeg har vært, for eksempel, har jeg en bestemt sang som
heter Äppletre som är från en gång jag satt hemma och liksom grunna på Høysangen 2 vers 3 där det står som ett äppletre bland träden i skogen slik min älskade bland de unga män som jag då ber tillbaka till Gud som ett äppletre bland träden i skogen så när du Jesus bland alla som jag har sett så Jesus lar sig på något sätt sammanligna med människor egentligen han han blev ju ett människa och hur jag brukar den ja bara grunna på det verset och så skrev en sång utifrån det som går på egentligen värdien av att bruka tid i ordet och komma till Jesus som är den enda som har livets ord och en sån övergivelse till att ja till att komma till Jesus som är ordet då. Ja. Och det ja det är en typisk kanske för sångerna mina att det är ett lant vers ett lant skriftsted och så skriver en sång utifrån det då. Ja, och hvis noen ønsker å få tak i disse to CD-ene eller en av de så hvordan gjør de det? De ligger ute på Spotify och iTunes och sånt och så går det att få tak i de i sån Vivo eller det som såna kristna bokhandlare eller köper det av mig när jag är på ett arrangemang eller har en konsert eller sånt. Ja, och vad heter disse CD:erna alltså? Den första heter Böjkne och den andra heter Byrdeletteren. Ja. Ja. Men då tror jag vi ska höra en sång till och regna med att du är med och leder an där. Bare for tid du
Marie. Den lovsangen som vi hørte nå her, det var fra den kvinner i nettverk, var det det? Eller menn i... Jeg lurer på om det er nettverk for menn. Nettverk for menn, ja vel, ja. Mm. For jeg vet at du har pleid å være med der. Er ikke det riktig? Ja, jeg har faktisk det. Mm. Mm. De siste 3 årene tror jeg har vært med der og ledet lovsang. Ja. Mm. Mm. Ja, men da var det altså et større team, men det er ikke alltid at dere er så mange. Nei da, det er jo forskjellig det. Mm. Mm. For settingen, hvor mange vi er i teamet. Ja. Mm. Ja. Mm. Ja. Så ja, hvilke instrumenter er det som du veldig gjerne vil ha med da, når du synger lovsang? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg har... egentlig så er jeg mer kanskje opptatt av hvilke personer jeg vil ha med, ofte, ja, enn instrumentene. Selvfølgelig er instrumentene veldig viktige, men... Det å ha gode relasjoner til de som jeg spiller med, det er gull verdt. Mm. Så jeg har noen musikere som jeg spiller med ganske ofte. Han ene spiller trommer, og han andre spiller tangenter. Eller så er det anvendelig med keyboard eller piano, ikke sant? Det er fint. Mm. Det er jo selvfølgelig nydelig å ha et stort band med mange instrumenter, bass og elgitar, eller stryker, eller ja. Mm. Det er helt topp med mange instrumenter, da blir det mye, mye forskjellige farger og nyanser. Ja. Mm. Men du var ikke med på denne her store lovsangskonferansen som var i Oslo for noen år siden, var du det? Som vel var i Spektrum? Jeg deltok ikke der, nei. Mm. Nei, men, ja, men arrangeres det store lovsangskonferanser i Norge, eller er det lenge mellom hver gang? Akkurat lovsangskonferanser... Nå har jo ikke jeg selvfølgelig oversikt over alt som skjer, selv om jeg ser en del av det, men når det gjelder lovsang, så er det en del forskjellige arrangementer som jeg vet om, blant annet... Et arrangement som heter Lovsang 17 i år, da, siden vi er i 2017, mm. som skal være på Kjeller i månedsskiftet mars-april, som er veldig stort og for lovsangsteam, da, for å utruste lovsangsteam. Mm. Ja. Mm. Så det er et ganske stort arrangement. Ja, ja. Så, men ellers, hvor er det du særlig gjør deg gjeldende her med? Altså, hvor jeg leder lovsang? Ja. Jeg skjønner at du på Ungdom i oppdrag, også da på Kvinner i nettverk, eller Menn i nettverk. Ja. Men, nei, det er jo litt forskjellige arrangementer gjennom året, da. Mm. Mm. I forskjellige kirkesamfunn, faktisk, og gjerne konferanser og... litt forskjellige arrangementer. Ja. Mm. Dette med bønn og lovsang, det fungerer godt sammen. Og det er jo noen sånne bønn- og lovsangskonferanser, synes jeg at jeg har registrert. Ja, vi hadde blant annet en på Grimerud for et par uker siden. Mm. Nasjonal bønnekonferanse. Og da hadde vi hele lørdagen, det var i helgen da, torsdag til søndag. Så hele lørdagen var da bønn og lovsang. Mm. Mm. Ja. Så det var veldig bra. Mm. Så da hadde vi blant annet det teamet som jeg ledde. Vi hadde en økt hvor vi hadde først litt lovsang, og så var det folk som kom opp og ba. Og så sang vi en respons på de bønnene som ble bedt, sånn at hele forsamlingen kunne være med på å være enige i den bønnen som ble bedt. Mm. Vi på en måte ba den sammen, bekjente den sammen, og så gikk det tilbake til bønnen, og så vekslet det mellom bønnen og sang. Og. Mm. Mm. Ja. Det er spennende. Mm. Ja, jeg var jo så vidt inne på dette her i åpningsordet mitt, det med Guds herlighet. Og ja, har du opplevd det, at Guds nærvær, Guds herlighet på en spesiell måte har kommet når dere har vært innenfor Gud i lovsang? Mm. Ja, jeg tenker at på en måte alltid, ja, hva skal man si, eller,
på en måte så det jo det som målet, tenker jeg. Når vi kommer inn i lovsang, at vi skal ha et møte med Gud. Og jeg tror det var Matt Redman som definerte tilbedelse som en respons. Så når vi ser Gud på en måte, så er det som kommer ut av oss da, tilbedelsen, det er jo responsen på det, på at vi ser Gud. Og jeg tenker i lovsangen, så er det, ja, vi alltid prøver å liksom, Gud, vis oss mer, liksom, vis oss mer av ansiktet ditt. Og så vil responsen vår da være mer ærefrykt, mer lovsang, mer glede over den han er og det han har gjort. Så jo mer vi kan oppleve Guds nærvær, og jo mer vi kan få åpenbaring om hvem Gud er, jo nærmere målet har vi kommet i lovsangen. Så jeg var også inne på dette her med menigheten til Bill Johnson, at de har opplevd at Guds nærvær kommer, eller Guds herlighet i møte, og at det kanskje er spesielt under lovsangen. Du har kanskje ikke vært akkurat der? Nei. Nei. Men kan jeg spørre, har du noen forbilder eller noen som du særlig ser opp til når det gjelder dette med lovsang og tilbedelse? Ja, det har jeg jo. Jeg har godt spørsmål. Jeg tenkte, altså, jeg har jo selvfølgelig forbilder på mange forskjellige områder. Noen kanskje forbilder når det gjelder liksom sang, noen med det med å skrive sanger, noen mange som inspirerer meg. Noen inspirerer meg til å gå til steder i Bibelen hvor Jesus er beskrevet, for eksempel. Tiden den løper så fort hen, Marie. Men vi ser deg gjerne her igjen ved en senere anledning, at du kan komme og synge en del sanger, så vi har det tilgjengelig her. Men det er veldig fint når du er med og leder lovsang da på Kvinner i nettverk, eller hvor det nå er. Så takk for at du kom, og Guds velsignelse videre med lovsangen, vil jeg gjerne si. Takk for det.